Are Sende Osen pasifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for konge og fedreland. Hold deg nede, Osen! Hold deg nede! Gjennom 1 år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva er det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som er det nærmeste du kommer fengsel? Må få opp tempoet, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil han klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? I det mest gudsforlatte området i Indre Troms ligger en leir, Skjold garnison. Hit har generasjoner til ungdom blitt sendt for å bli soldater i den norske hær, spesialisert på snø og kulde. Nå er det menig Osen sin tur. Her skal han avtjene som menig soldat i Ping KPA, et pansret ingeniørkompani. Jeg skal prøve å kjenne krigens brorskap. Jeg er ute etter å oppleve fellesskapet som de har, som jeg tror de har. Er det sånn at de er villige til å offre livet sitt for hverandre? Er det noen som vil offre livet sitt for meg? I løpet av tida på Skjold skal Are være med på en stor vinterøvelse. Du får kneppe igjen jakka det litt bedre og lukke den helt opp. Men først må han finne seg til rette i sin nye tropp. Hvil! God morgen. Da ønsker vi velkommen til vår nye soldat, menig Osen. Han skal være med oss og være en del av troppen vår. Vi starter med nærkamp på morgenkvisten. Konseptet nærkamp, det er en sånn her greie vi lærer i Forsvaret for å kunne forsvare oss selv. Når vi er i striden og våpnet vårt, eller andre ting ikke fungerer. Det er siste utvei når vi er i strid. Jeg har ikke fått eller gitt juling siden 4. klassen. Jeg har ikke slåsset siden 4. klassen heller. Jeg liker ikke å slåss, og jeg kan ikke å slåss. Hvis du bare følger litt med her. Da tar jeg tak i her på personen, drar han ned, og så sparker jeg opp. Og ekstra skeptisk blir jeg når jeg har fått utlevert hendene. Da tenker jeg skal miste hendene mine. Og det er jo på en måte betryggende, men på andre måter veldig urovekkende. Ok. Du klar? Ja. Du får ta her. Her. Med begge hendene. Du skal dra overkroppen ned. Ja. Sparken. Så andre armen på den siden. Ok. Ja. Nei, det der, det var ikke noe på meg. Han tror ikke han har vært borte så mange ganger før. Jeg vet ikke helt om han likte det så godt heller. Synes ikke det er litt sånn kjipt å drive og skade folk? Det er jo ikke det hvis du ikke må. Nei. Men må det, så må det. Det de lærer her nå, det er jo fort gjort å ta frem en sen kveld på byen da. Og når du har drevet og dundret kneet opp i magen til en fyr 30 ganger med pute, så kan du finne på å gjøre det 10 ganger uten pute også, sant? Se på her, det ser jo helt sjukt ut det her, det er jo skikkelig heft. Se på den, det må være nok snart liksom. Jeg blir jo ganske ferdig nå. Og så gjør vi det 2 ganger, og da er det nok. Hold på bakken, ja! Herdinga til Are før i den store vinterøvelsen i gang. Og neste punkt på programmet mitraljøseskyting. Greit, da trekker vi opp til skytebane 10 på 2 rekker, 1 og 2 i front, og så følger dere bare på bakover. Jeg ser for meg at jeg blir en slags pappafigur for Are nå. Han kommer inn hit og kjenner ikke så mange, og føler jeg skal passe på han samtidig som jeg skal inn i opplæring. Og Forsvaret er jo som sagt det stedet som gjør guttene til menn, og nå er det på tide at Are får den opplæringen.
Skytebana ligger på fjellet Mauken, 300 høydemeter over leiren. Og turen opp er kjent for å være beinhard. Jeg føler meg fristet til å sitte her med Winston Churchill. Jeg forventer meg blod, svette og tårer. Jeg er skikkelig skeptisk. Jeg er redd inni meg, og jeg har en dårlig følelse i magen. Teknisk hvil! Høyre side av vei! 10 minutter! Jeg er imponert hvordan det tempoet her er det vi pleier å ha opp. Takk. Nå går vi riktig nok den slakke bakken. Men når det er sånn snø som det her, du kjenner sikkert at du får ikke tak. Men så var det jo en som dyttet og en som dro på det verste her, da. Man jobber som et team, Ja. man er ikke sterkere enn det svakeste ledd. Nei. Nå hadde jeg kunnet sittet og drukket øl i Tromsø eller Oslo eller vært student og bare ligget og latet meg. Det er det man ikke må tenke på. Nei. Det blir litt hardt, det. Det blir hardt, ja. Det blir verre. Men er det sånn som når du går oppover her at du angrer deg på at du ble med i militæret, eller? Nei. Men det setter jo press på meg, da, for at jeg må jo liksom, kan ikke jo pingle heller, da. Når dere holder på sånn, så må jeg jo gjerne også, liksom. Gjør klar! Gjør klar! I keep on marching, 'cause I don't know what else to do. Something's better than nothing, they say, and Lord, I hope that's true. I'll keep on marching. Mulig at jeg er litt sånn euforisk nå for at jeg kom opp til denne helvetesbakken da. De har gjort veldig godt inntrykk av dem. Vel oppe på Mauken skytebane skal laget til Are få innføring i den tyngste skytsen som laget disponerer. Velkommen til 12-7-skyting. Her skal vi skyte med mitraljøser som ligger her, altså 12-7. Alle geværers mor. Et kjempestort gevær som skyter hundrevis av megakuler i minuttet. Det er vel det mest maskuline våpenet, i hvert fall jeg har skutt med mye tid her ennå. Det her det er ikke sånn som du dreper hverken elg eller elefant med. Det er for å drepe folk det her. Så det er litt sånn... Men det er ikke så galt at jeg ikke gidder å prøve, nei. Det er jo som om du føder død og fordervelse og ødeleggelse som bare ildkuler av destruction som kommer ut av deg. Ut av livet ditt og bare ødelegge det som er foran deg. Det at han Are er pasifist, det har jeg litt vondt for å tro etter å ha sett den gjennomføringen der. Det var jo steinur da. Det har vært noe annet å skutte på et bryllupsfølge eller noe sånt da, selvfølgelig. Sant? Anmelding. Sersjant, Meni Osen stiller rom 315 klart til inspeksjon. Takk. Årets største øvelse nærmer seg med stormskritt. Og kompanisjefen har kalt inn til brifingmøte. Jeg tenkte å informere dere litt om øvelsen. Det blir en stor øvelse. Den største øvelsen som dere kommer til å være med på i år. Og mange folk ute på et lite område. Det er jo som et slags rollespill da. Hvor det er et land som ikke finnes, men det heter Arnland, og det har invadert Ofoten. Og så skal vi da ta det tilbake igjen, og sikre det for folkene i Arnland, eller hva det var for noe, Torland, eller et eller annet sånt. Øvelsen er i gang. Etter flere timer på buss ankjem endelig laget til Are øvingsområde.
Nå er vi ute i det området hvor jeg tror vi skal foreta øvelsen omtrent, da. Jeg aner ikke hvor jeg er. Jeg aner ikke hva som skal skje. Jeg vet ikke hvor vi skal. Jeg skal bare være med nå. Første oppdrag for troppen til Are er å sprenge bort et minefelt lagt ut av fienden. Greit, hvordan der har bestemt at du skal få detonere saken her etterpå. All right. Så er det en brun og en svart ledning på den. Du må ikke ta feil. Det spiller ikke noen rolle hvordan du putter i hvilket tull. Nei. Ja, nå skal vi jo lære oss å sprenge. Og det er jo sånn som en ofte har bruk for. Å sprenge ting. Hvis en er sur på noe, eller hvis det er noe som er i veien, så kan en sprenge det. Det er noe som en kan ta med seg ut i det sivile liv og dra nytte av etterpå. Så, og da hører jeg jo at det smeller, da. Nå hører du at det smeller. Ja. Så det tror jeg du klarer. Takk. Da må du bare ha kontroll på den når du ligger der med, som MG2-er også. Ja. Kontakt minefelt front 50 meter. Dybde på minefeltet, det er ca. 50 meter. Antall miner som ligger i vei som er nødt til å fjernes, ser ut til å være 4. Hurtig stillingsbesettelse, 20 meter i front på venstre og høyre side ved vei. Jeg vil ha MG på høyre side. Ja, ikke sant? Hva skal jeg gjøre? Klarer du å legge deg litt mer rett bak våpenet ditt? Ja. Bra. Helt bra når strekk er klar. Ja. Nå er det jobb å bare ligge og sikre. Jeg ser jo ikke noen ting her nå, for det er hjelmen. Da prøver du å løfte overkroppen litt mer. Ja. Sei bare ligge og sikre. Ja. Har det gått med et liggeunderlag nå? Det hadde gjort seg. Jeg synes ikke det er tungt med hjelmen, du. Tungt? Tungt til hodet, ja. Du kjenner etter en dag, kjenner du det? Kjenner du holder litt. Det blir bedre etter hvert. Ser du mye nå, eller? Løft. Au. Men hvis du fester hakestroppen, blir det strammere. Tommy! Nå må du få deg opp for å skulle løpe. Ja. MG, trekk ut! Kom an! Kjapp, kjapp! Osen, du tar bare og kobler opp avfyringsapparatet. Jeg fikk jo i oppgave å utføre selve sprengninga. Da var det en brun og en gul ledning som jeg måtte koble på en sånn dings. Og så satte jeg på et håndtak, og så ropte jeg 5, 4! Og så ropte jeg 3, 2, 1 inni meg. For at hvis noen roper 'hjelp', så skulle jeg slutte, sånn at jeg skulle høre det. Og så vrei jeg om. Og så sa jeg 'poff'. Ja, det var litt skuffende lyd da, nesten. Ja, det er tydelig at vi har lagt sprengstoffet ned i snøen, Ja. så det har vært dempet. Ja. Lyden ble ganske kraftig dempet. Ja, og mer som en sånn liten champagnekork nesten. Det hørtes nesten litt sånn ut. Tida har nå kommet for laget til å etablere ei leir for kvelden. Men Are sliter fortsatt med å forstå hva slags konflikt de egentlig er med på. Det er oss mot Fi. Ja. Og fienden, altså det som er greia er at den ene makta er trekt for langt ned, og det har de ikke rettighetene til. Sånn at nå skal vi på en måte ta tilbake det landområdet. Vi er NATO, vi er på en måte den gode sida, og så skal vi presse fienden tilbake til sitt eget landområde. Ja. Jeg husker ikke om det var vi som var Arnland eller Torland. Vi er Torland, Ja. hvis jeg husker riktig. Så det er Arnland som vi skal ta tilbake. Ja. Eller Arnland vi skal presse bakover. Ja. Det er Arnland som har tatt seg inn i Torland på en måte. Ja.
Det der med Arnland og Torland og alt det der, og at vi skal jage folk ut av Ofoten. Jeg lurer på hvem er det som skal jages ut av Ofoten, og hvorfor er de her, og kanskje de har krav på Ofoten. Og hva er det med dem? Er de et diktatur, eller hva er vi, lurer jeg på, sant? Akkurat det spørsmålet får ikke Are noe godt svar på. Og mens kvelden siger på, blir han kommandert opp i Åsryggen for å klargjøre en lyttepost han skal bemanne i lag med Heidi. Er det fienden Torland, eller er det Arnland? Det er jeg usikker på. Ja. Nei, Torland var fienden, var ikke det? Jo. Jeg tror det var det. Hvorfor tror du de kom hit og prøvde å ta fra oss landet vårt? Det er vel det krig handler om, er ikke det? De tar fra andre land, styrker, naturressurser. Tenker jeg det går på. Jeg tror at når de kommer, så kommer de til å komme over der i snøskutere og bare være de roeste I full fart. elitesoldatene ever. Hvor mange tror du det er da? Jeg tror bakom den toppen der tror jeg det er 500 stykker som ligger under sånne duker. Da er det bare å ta av seg trugen og løpe ned igjen. Ok, jeg tror bare å I surrender! At det er drit i trugene. Trugene er jo en større trussel for meg enn fiendene, vet du. Ja. Hvordan er det hver eneste jenta på laget, da? Jeg merker ikke så godt, egentlig. Jeg merker av og til litt telt og sånn, men Ja. gøy og av og til litt irriterende. Men du er jo den som bærer tyngst. Ja, merkelig nok. Sikkert fordi jeg er størst, vet du. Men hvordan var det jente helt i begynnelsen, da? Når jeg helt med å komme hit, Ja. det var veldig annerledes. Det var veldig mange gutter og veldig få jenter på et sted. Så, nei. Så jeg er ikke vant til å bli kjeftet på, heller bli snakket til på den måten som blir her. Hvordan da? Det er sånn at det er noen sjefer her, og du på en måte skal tiltale folk, da. Ja. Men det går seg til etter hvert. Hva var det en som hadde drevet og sagt at du måtte ta det som en mann og sånn? Ja, første sersjanten min. Så, men han mente ikke at jeg røp på lik eller snakket som en mann, da. Så hver gang jeg prøvde å snakke, så ropte han smart til Østnå, prat som en mann! Og så måtte jeg gjøre det helt Ja. Og når vi gikk og sånn, hvis jeg ikke klarte å holde følge, så var det liksom gå som en mann. Herregud. Du går som en kjæring. Han hørtes ut som en ordentlig dust, da. Nei, men han var faktisk ganske grei. Det var bare det. Med et lite sånn kompleks overfor damer, kanskje. Han var bare noe i det. Det kommer seg etter hvert her. Men skal vi ha en sjokolade og en liten havrekjeks og en liten sprut med solbærsyltetøy oppå der igjen, eller? Du synes det? Ja. Hadde ikke vært så dumt det. Nei, Du har det med deg. jeg har det i lomma, vet du. Ja, har du. Og så skjer det. Ok, folkens, våkne. Så må vi bare gi gass, få pakka sammen kit, rulle sammen soveposer, få tatt ned teltet, få pakka alt på vogn. Fort som faen, jeg har ganske dårlig tid nå. Fienden er observert, og laget må rykke ut. MG, følg med. Jeg vil ha dere i stilling på venstre siden av den snøhaugen rett her. Dere skal sikre fra topp av brink rett fram, og nedover høyrebereisningen deres er det hvite huset. Er dere sett? Hva skal vi gjøre nå, si meg? Nå skal vi bare ligge og sikre. Vi skal sikre troppen vår sin videre ferdsel fremover. Ok. Så vi går og ser at vi ikke ser, for det er litt observert. Finner på snøskutt, blant annet. Er du klar til kamp? Er det gøy å få skyte litt nå? Får vi møte noen? Vi skal lære dere arnlendingene en ting eller to, vi. Skal vi gjøre. Vise hvem som er best. Oi. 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 Nå. Hva skjer nå, vet du? Hva er det? Det var Det er bak oss. Hvis dette hadde vært ekte nå, så hadde det vært skikkelig heftig. Der er noe lys nedi. Jeg kødder ikke, ass.
Hvor? Bakom det svarte treet her. Det en bilvei der nede også, bare sånn. Hvordan tror du det hadde vært hvis det hadde vært ordentlig krig nå? Hva tror du vi hadde Det tror jeg ikke jeg snakket om hadde ligget her så rolig og pratet om det der. Jeg vet ikke helt om jeg hadde ligget her heller. Nei, ordentlig krig. Du vet. Nei, uff. Håper ikke det skjer. Man tenker ikke over at det egentlig kan skje. Ikke jeg i hvert fall. Det er jo litt rart da, når du Det er ser hva du militæret. har i hånda her, liksom. Tenker ikke over at det kan bli krig. Nei, man gjør liksom ikke. Tenker ikke over at man skal drepe menneskevis. Nei, vi skal ikke det. Nei. Så det er bare en lek da. Foreløpig så er det bare en Verdens lek. dyreste lek. Ja. Verdens dyreste gutteleke. Men fienden når aldri Are og laget den kvelden. Og i stedet for kamptrening får Are erfare det er desidert mest av i forsvaret. Venting. There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop now. What's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Children, what's that sound? Det er nå dag 5 av øvelsen, og Are har fortsatt ikke fått møte fienden på nært hold. Veldig godt å komme inn nå som det er sånn forbannet skitvær ut og pissregn. Ja, dette er jo cool challenge, men foreløpig så er ikke vi kommet der. Nei. Jeg satser på at det blir litt kaldere, så er det litt greiere å være ute. Ja, men dere må ta en kule for noen andre da. Er dere så sammensveisa at det kunne vært aktuelt? Det spørsmålet tror jeg går litt mer på. Jeg tror ikke det har noe med om hvor glad du er den personen der og da. Jeg tror at hvis du får en makker, og dere drar ut i striden, så tror jeg du føler et større ansvar for den makkeren enn du omtrent gjør for deg selv. Så det verste det er ikke å bli skutt selv. Det verste er å se makkeren sin bli skutt. Og sitte der med en armen og lure på hva det er jeg kunne gjort annerledes. Hvis du har en du ikke stoler på som makker, så går jo du der og er redd hele tiden. Så du må jo stole 100% på din makker, og han må stole 100% på deg. Så det er jo det gjensidige forholdet der. Makkeren er viktigere enn kongen, for å si det sånn. Der og da så tror jeg nok de fleste svarer ja på det. Akkurat det. What is it good for? Absolutely nothing. Det nærmer seg slutten på Are sin tid som menig soldat i hæren. Laget skal ut på en siste patrulje, og Are skal assistere Heidi på maskingeværet. Fienden er nær, og dette her blir Are sin siste sjanse til å være med på en trefning. Så første jeg gjør er å ta med sekken og finne i til deg. Ta ut et ammobånd. Så når du klarer å bare følge på Heidi og gjøre det hun ber deg om å gjøre, så går det her kjempebra. Så er det viktig å holde hodet kaldt, ikke? Det er viktig. Ja. Greit. Så vi setter marsj på kileformasjon. Opp langs halvtøyre for meg. Mot fienden. Iverksett. Herregud, å hjelp. Jeg kjenner ikke opp, ass. Kontaktfront! Ja! En fiendeinfanterist observert på høyre side av brink til venstre. MG, gå i stilling på brink rett fram. Kontakt venstre! Kom igjen, Oskjær! Få ræva i gir! Solheim! Måland i venstre! Hold deg ned, Osen! Hold deg nede! Mens du jobber! Den følelsen av å ikke strekke til, så gærlig, og ikke mestre noe. Vet du, jeg har ikke opplevd det siden vi drev og spilte fotball på ungdomsskolen. MG! Gjør klart til flankemarsj! Opp! Nei. Jeg kom ikke meg opp, vet du, så prøvde jeg å ta, så var det et tre som stod her, så prøvde jeg å ta i treet.
Jeg kommer jo faen ikke opp. Så knakk jeg treet, sant? Som regel så pleier MG2-eren å ligge rett i ryggen på meg, og med en gang jeg har lagt meg så har han ammobeltet klart til å putte inn. Det var kanskje ikke helt det som skjedde nå i dag. Den stillingen i laget som helst skal være besatt av han med best fysisk form, kanskje besatt av han med troppens dårligste form for øyeblikket. Der kommer han høyde, vet du. Hæ? Du har skudd! Og det er første gang som troppsjefen sa at han har sett MG1-eren som har springt tilbake for å hente MG2-eren. Jeg kommer jo faen meg ikke opp en gang. Jeg tenker at det er jo sikkert greit for dem som interesserer seg for det og har de evnene som skal til, men det er ikke noe for meg, nei. I hvert fall ikke sånn vinter, det her. Det er det med truga og snø. Truga og djupsnø og votter og... Etter 5 dager i felt er militærøvelsen over. Leiren pakkes i hop, og Are skal snart videre på sin ferd gjennom Forsvaret. Jeg har virkelig fått satt hele tilværelsen min i perspektiv for denne militærøvelsen. Det har jeg, altså. Hvor utrolig godt jeg har det. Og tenk deg folk som har det sånn som jeg hele tiden. Det er mange ungdommer som har det sånn i et år i slengen. Det er jeg imponert over, for at før jeg kom inn i militæret, så tenkte jeg at sånne folk som var i militæret, at det var sånne idioter som bare ikke tenkte selv og bare likte å høre etter og var gal etter våpen. Men det er jo ikke det. Det er jo folk som tenker selv og bruker, ja, jeg er skikkelig imponert over de folkene jeg har møtt. Men kan jeg få understreke at dere morderaspektet og dere drepinger og dere her, I neste episode av Redd Mene i Osen skal Are på fregatten KNM Helge Ingstad.